Det er ikke alltid like lett å holde seg på beina når kvadraturen fylles med snø. Store mengder snø og glatte veier fører til uvanlige situasjoner. Jeg lå en mann som datte, og så kom jeg rett foran han, og så trynte jeg oppå han. Så det var egentlig litt tabbe, for jeg må ikke le noe når de retter. Nei, for det er ikke bare latter som snøen bringer med seg. Uvanlige bevegelser som måking og glatte veier som forårsaker fall, fører ofte til skader som fyller opp naprapatenes kontorer. Vi merker alltid at det blir mye mer folk som ringer så fort det kommer mye snø, og spesielt noen dager etterpå. For at folk klarer kanskje to dager å skuffe, og sender snøen blir litt bløtere og tyngre, så blir det enda mye skade. Da ringer det mye akutt på morgenen. Nei, måking, man får veldig fort plass i skade. Det er ikke naturlig for kroppen egentlig og akkurat den bevegelsen der. Og det, ryggen er jo veldig viktig, for du bruker det i absolutt alt du har sett hva du gjør. Så da kan man jo forebygge med kanskje å varme opp litt, og sen tenke på hvordan man måker, bøye knærne litt, putte ut rumpene litt, brede ben og stort grepp i skuffen. Så at man har litt mer dynamikk, liksom. Folk i Kristiansand vet hvordan man tar vare på hverandre på glatta. Bestemte jeg å gå på Ratata på glatta, og da viste det seg det at medmenneskene de er fine, for da var en som holdt på med bilen, og gikk det greit med det? Så der er jo folk som tar hensyn og tenker på andre også, heldigvis.